Vi må ta oss en 12 mer. Til at Old English Bibles. Tackar man en penn her. Old English Bibles, ja. Hon tåsar her anglosaksisko tøyingene av evangelium. Anglo-saxisko, ja. Anglo-Saxon Gospels. Fox, til John Fox, som skriver i Fox's Book of Martyrs, published the Saxon Gospels in 1574 as confirmation that they were the same as the Bible now in the church, agreeable to the same. Altså, tøyingen av den anglosaksiska tøyingen av evangelium samsvarar vi ta Bibelen at du finner at den reformasjonen. Tyndale og Geneva og King James. A documented history comparing pure Bibles from Anglo-Saxon, Wycliffe, Tyndale, Geneva, the Bishop's Bible og King James, showing words omitted in modern versions. Ja. Det særlig nekka som heter Lindisfarne Gospels. Lindisfarne her er Østersjøen av Bretland, nordalige her. Her har der funnet onker evangelier fra 600-tallet og anglosaksiskon. Mattheus 6, 33. But seek ye first the kingdom of God. Negv handret utlete of God. Men hva sier anglosaksiska handrite? Godes rike. Guds rike. Sørst du? Anglosaksist, først atter til anglosaksist, så lykjes det norrønnen og islandskon og føreskon. Wycliffe, Kingdom of God, Tyndale, Kingdom of God, alle av nere etter til King James. Sørst du holdt herfra opp etter. Moderne av bibler, bare his kingdom. Stendig bare his kingdom. Hva sier så Bibelen tjadal? Men så ikke først god rydde, her testender her. Sommar korrupsjoner kommer ikke vi i alle bibler, men som framløyer, så tar råda i griska teksten, så er det en oppdateret utgave av den griska teksten, som er den alexandriske griske teksten. Så kommer en nødj førisk tøying ut fra tøy, så verer hon som et her. Hon vil lukka som en Jehova vittnebibel og en katolsk bibel, her som kongadømme Guds manglar, bare hans er kongadømme. Og det kan så nevnt bli et annet kongadømme, det kan bli kongadømme i Antikrists. Markus 12, 32. For there is one God. Daest an God is, det her av anglosaksiskon. Det er ein God som er. Wycliffe, for all God is, there is one God, there is one God, there is one God. Men den moderne Bibelen sier bare, he is one. Sørst du? Tøy man er ferdig holdt over til det alexandriske og gnostiske og pervertera og sunderklippto handritene. Matteus 9, 16. There is none good but one, that is God. Hatt av vi tidsi tjøkken her i sofene. Da jeg har gjort innslå som det her dagsens vers. And God is good. Only God is good. Ja, så at God er vi. There's none good but one, that is God. Only God is good, sier du?
Wycliffe han hevda vi, Tyndale, Geneva, Bishops og King James. Moderna av Bibelen there is only one who is good, onge more. Øyner tann og gaur te god manglar. Så hatt en alexandrisk perversion. Altså hver finko heser Guds ord fra? Jo som og røyn og grisk og handritten som King James ble tutt fra. Og smittet av Alexandrio. Så det Johannes 8:14. And the word was made flesh and dwelt among us, the only begotten of the Father. Så er det prikk, det var ikke her noen ord utletten, men the only begotten of the Father. Hva sier anglosaksiska fra Aren 600? Ansedenes. Det merker one begotten. Wycliffe, on begetun. Det er gammalt engst. Tyndale, only begotten. Geneva, only begotten. Bishops, only begotten. King James, only begotten. Gamla uslenskar fra 1544, ein getin. Og getin merker gittne, ein gittne. Hva sier så her? The one and only. Det ikke det samme som ein gittne, einaste gittne. Det skrampel. Og ein barn helt ikke rett. Nei, han ein gittne til at han den einaste som holder anden i gitte og i likame. Johannes 8:18. No man hath seen God at any time. The only begotten Son, which is in the bosom of the Father, he hath declared him. Anglosaxist. An sedena suna. Only begotten Son. Wycliffe. On begetun Son. Only begotten Son, only begotten Son, only begotten Son, only begotten Son. Hette Bibelen her, ans men hette Bibelen holdt til 1841, så kom Satan. Han kom vi NIV, NASB, Jehovas vittnebibelene, New King James, katolske bibelene og TNIV. God the one and only. See, omits Son and begotten. Tar brøyda Guds ord til å si noe som det slett ikke sier. Så det ikke Guds ord, så det en satans perversjon. Og det kan dette lort i NIV Det kan holde seg der. NASB, only begotten God. Så har du tvær godar. Så har du en god som ikke gitten, og en gittnan god. Så har du tvær godar. Hvis Jesus en gitten godur, så blev han tilta. Nei, han kom, han øylet seg kjøtt. God kom ur himne, niur. God har alltid vært. God sonen har alltid vært. Jeg var vittne i Bibelen. Only begotten God, ved luttlen G. Teaches Arianism. Til arianer, og til en alexandrisk falslæra. Arianisma. A god gæt god. Det gjør det han ikke. Han gæt Jesu likam, ta Jesus kom i likam, men han gæt ikke god. God kom ta Jesus kom. Det en holdt an å lære. Katolska Bibelen, only son. Omits begotten, denying the virgin birth, ja. TNIV, the one and only son. Det er humbug. Humbug og skrampel. Så det her, Matteus 8:25. And knew her not till she had brought forth her firstborn son, and she called his name Jesus. Anglosaxist. Her frum senedan. Frum, det er som føreskånd, sier du? Fist, frum, det fyrsta. Her first begotten, frum senedan. Eller kennedan, jeg vet ikke.
Wycliffe, her first begotten. Tyndale, her first begotten. Geneva, her firstborn, hatt for kjærst. Bishops, her firstborn, til Østen for kjærst. Så blir det rett her. Ok, her firstborn, ja, ja, det var hon som fødde, ja, det var henne første fødde. Jeg hikk. Så her blir det retta til det som det er røtten å være i King James. Og det blir, og det begynner her. Man hikker på alt det som er kvært det retta. Ja, men Jesus var jo henne første fødde. Jesus var henne første fødde, hun er ikke baden 8 år enn han. Og til underbygge lærerne om jomfruføringen. Hun var en jomfru 8 år enn 80 år. Hun er ikke 8 andre bad, så hun ikke kunne være jomfru. Tog er viktig. At Jesus var henne frumborne. Matteus 18:11. For the Son of Man is come to save that which was lost. Anglosaksist. Så please mannes sona, kom to geheilane dat forwerp. Tog at manssoneren kom at frelsa te fortapta. Geheilane, hvordan øyder frelsare av tuskund, heiland. Sagt du? Heilande. Heiland, men ikke frelsare. Meine heiland, min frelsare. Du sagt tukst du her, du sagt dankst og alt. Wycliffe. For so the man's son came for to save that thing that perisheth. Tyndale, ye and the Son of Man is come to save that which is lost. Geneva, for the Son of Man is come to save that which was lost. Bishops, for the Son of Man is come to save that which was lost. King James, for the Son of Man is come to save that which was lost. Så du ta stabiliserast, så det, her ikke kom etter, så det fastlast. Moderne bibler og mitt, bank, vekk. Hva det vekk? Matteus 11:18. Typisk så setter det all klomper det. Stendt ikke ui. 11, nå det bare vekk. Matteus 18:11 omkylta. 18:11. 18:11. Jeg hikk helst langt fra bla bla bla. Det vet det slett ikke. Bare at det mangler jo omkring Alexandriskun. Han så gjør at har en teori og så tror jeg teier teg og brunali og teier teg korruptera og sier vi og standa vi fast vi. Vi tar Guds ord, vi varva det Guds ord, vi nært ikke Alexandrist. Vi bibliotrykkvande. He that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life. Så to believeth. Ja, moderne bibel sier tror først, men så sier det aktar ikke lojen. Tar blanda gjerningskristendom og poi. Anglosaksiska bibelen believeth. Unbelieveful. Not believe, ja. Believeth. Unbelieveful det søttene. Men det er gelauf. Gelauf. Det er belief. Sagt du? Wycliffe believeth, unbelieveful. Tyndale believeth not. Bishops believeth not. King James believeth not. Annas B og alt skramble her, believeth, obey. Exercises faith, disobeys, sier jo vittne i Bibelen. Katolska Bibelen believes og disobeys. Så du heiter ferdig alt sammen i øyn økumeniskan surdodja klump
Samma vi har vittne och samma vi pavan under Rom som självaste antikrist. NASB en katolsk bibel, helvetes vi sån. Först morgla men. Jag säger till helvetes vi som först morgla men. Matthäus 23:23. Woe unto you, scribes, for ye jeg vet ikke hva de sier her, omitted faith. Ja. Det køyrer en sånn part vekk her, og faith øyre ved her. Anglosaksist, geleifen, geleifan, an-ending, sagt du. Akkurat som gammalt norrønt hei. Førisk og sagnor som har a-ending, det hadde øyne for en a-n-ending. Akkurat som har tuskun en-ending. Og g så tukst her på en. Geleifan. Gelif, like belief. Det særlig at her året hon her. Faith som hon. Ja, moderne Bibel sier faithfulness. Trygg, det er utlete, ja, omitted, ja, you have omitted faith, nettopp, omitted, det er utlete. Det tenker lutner i lovene, nemlig det som det er. Wycliffe, faith, Tyndale, faith, Bishop's Bible, faith, King James, faith. Moderne Bibelen sier faithfulness. Hva sier han så over her? Troskap, ja, ikke? Troskap, det skal være trygg. Trygg. Einfalda trygg. Det er det som er tunga mian, det er det som vi er. Ikke troskaper. Øysten i Galaterbrevene 5:22. Her det øysten, tar sitta troskap i stedet for trygg hver. Som i frukten andans. Matthäus 4:18, and Jesus walking by the Sea of Galilee. Matthäus 12:25, and Jesus knew their thoughts. Anglosaksiska hon sier helend, og til fyrra, og til 17 sier hun altså Jesus. Helend, jeg hadde det med seg Herren. Så at her anker feiler har vært i her. Men til den rette tekstlige basen under her allikevel. Wycliffe, Jesus, Tyndale, Jesus, og alle nere etter King James, Jesus. Moderne av Bibelen er he. Og det sier at det er skrampelig her. Det har vi kanna. Jesus walking by the Sea of Galilee, Matthäus 4:18. Som han nu Jack. Det skal standa Jesus. Og 12:25. Men til at det ikke er et øyneste petti ui tid som brukar det skramtlig her. Det vet du vel. Til at han skjuta. Til vil ikke høre det. Vi til at han kjente hoksan tørra. Han. Jesus knew their thoughts. Jesus. Og det sier alle her. Det sier anglosaksiska fra Arjen Tjejundra. Hun sier Jesus her. Hesar bytja av alexandrisk handrit. Gnostisk pervertera alexandrisk handrit. Som ikke er Guds ord. Lukas 11:4. Guds ord er bare 8. Guds ord er ta sanna. Og jeg viser der her ta sanna. Ta sanna ligger av døttene som er her i det. Og en føreskopi ligger her. Fyrsta prenting.
laying wait for him and seeking to catch something out of his mouth, that they might accuse him. That they might accuse him. Lukas 11:34. Lofta einhvern ut av munni hansara punktum. Tor måttu avkast han. Tor måttu avkast han skal standa her. Anglosaxiska bibeln, that he nine vregdon, that they might him accuse. Wycliffe 1324, that they shouldn't accuse him, whereby they might accuse him, see Tyndale. Geneva, whereby they might accuse him. Bishops, whereby they might accuse him. King James, that they might accuse him. King James alltid en stittri, ofta einfaldare lesjátur, men som sier det samme som disse her. Disse her, Bob, blekka Guds ord skrell, ja, så blekk jeg tikkun og skrell. Kjennes det ikke vittikun? Jeg kjennes det ikke vi at det er skrampelig her. Heldig ikke at det er presta skrampelig her. Scrambled. Så det her a devil, hikk. Matteus 9:32. As they went out, behold, they brought to him a dumb man possessed with a devil. Hon skriver her diabolos, a devil, hvis du leser a demon, og hver det kommer fra. Og sånn griska tankagongten, høytna tankagongten daimonion. Det en goddamur, og leser du årabøker og leksikoner demon, så det a divinity, en goddamur. Men, først du spyrst ein kvann av gøtene djevelin, så det djevelin. Hvis du spyrst ein djevel, hva det? Og det ein av hans undersåtten. Det tar ikke djevelin, men ein djevel. Ja, så det ein som lykka som han, ein som under honom, og gjør hans arbeid. Så det et godt år, og rett år, og hikk det stengter her. Djevel. Ikke daimon eller demon eller noe, men det djevel. Anglosaksist, diofol, uslengst, uslengst djøvel, D-E-O D-J-O, eller D-J-Ø, F-O-L akkurat som F-O-L, djøvel, akkurat lykka, ser du det? Ja. Wycliffe, devil. Tyndale, devil. Geneva, devil. Bishops, devil. King James, devil. Førska King James, devil. Og ta det ein djevel. Ja, to varska det og det et rett år, og førest år. Demoner en transliteration. Ta du tidsi et grikst år, og først ta iver, vi sunne føresku stavsetting av tog. Men det ikke det Men ein demoner en djevel. Ein djevel. Matteus 16:21. Howbeit this kind goeth not out but by prayer and fasting. Matteus 16:21. So please this kind, bip ut adrifen, utdruiva, sagt du, adrifen, druiva, but on pur gebet and festen. Gebet, det akkurat som hollengst, og festen, og tugst, gebet og fasten, og sånt. Wycliffe, forsooth, this kind goeth not out, but by praying and fasting. Sørst du? Herfra, allan upp, tar fingur Guds ord, hva fingur tar Guds ord fra? Og hetta og tar høttu, og kjentu, og åttu, og elskaðu, og tar vildu ikke sleppa døy. Men her sleppte tar døy.
byggt av alexandrist og katolskt pjatt og lorst, etter vestkott og lorst. Tyndale, but by prayer and fasting. Geneva, but by prayer and fasting. Bishops, but by prayer and fasting. King James, but by prayer and fasting. Matteus 16:21. Men hetta slægi fyrir ikke ut utan vi bøn og fastu. Klompur hetta verset stendur ikke i summun av tømmen eldstu handritunum. Eldstu? Vaticanus og Sinaiticus og Alexandrinus, troi vanlig korrupt gnostisk handrit ur djevelsens Alexandrio og ur pavans Rom, kort helvetes vi ætlum somlun. Jeg har ikke lagt oi upp der løttu tei 300 og et bal og brentu dei. Så kunne Satan bare øya sunn i handrit. Tei Satans handrit. Ja. Det viser der, igen. Det var anglosaksiska fejvar. Det var omstand her. The Lord's Prayer in Matthew in the Lindisfarne manuscripts reflects in red the sounds of the correct rendering as seen in the King James in Luke 11 and Matthew 6. This abstract from Matthew is easily read by updating the word order and archaic fonts for the letters T and TH. Only 3 words stand out as not immediately recognizable. Rik til rein, si til is, men det sværa til ta islandska sie. Og til ta året som jeg har skriva som vere i føresko King James. Det hokshatter. Og swa til swa, as it is. Orer fader, tu art in himnum, sagt du? Tu erst i himnum. Gehalgad tin noma. Sagt du gehalgad? Sagt du halga? H-A-L-G-A-D. G et prefix her point. Prefix. Be hallowed. Ikke høylagt vere, men halga vere. Og i Lindisfarne evangelium fra Arjen 600 sagt du halga. Og en normale som lyst føreskon. Kan du ikke si at høylagt veri en rødt tøying som Fredrik Petersen gav det kun. Satanslign. Det var god der. Tin rik to kymet. Thy kingdom to come. Thin viljo, sie, thy will be done. Og islensken har jeg vært Þinn vilji sé, sagt du? Þinn viljo sé. Akkurat loika. Fyrst og langur aftur så kommer malene saman. In erþo sva in hevne. Á jörðu svo á himni. Á íslenskun. Og det du kan skriva jörðu svo og á jörðu svo og á himni. In erþo sva in himni. Att det var bara en pastor av det. Så hade det var Lindisfarne evangelium, men så är det anglosaxiskt. Ja. Det är östen från 600, du vet.
Ore fader, tu the on hevno art. Si þinn name gehalgot, med atter her halga. Vere tutt navn halga. To komme tin rike. Gewürte tin vilja, on hevne on earthe. Jeg leser bare sånn her nøklund da. In heaven and earth. Sile us to deg, urne deig, kvamligan slav. Sagt du? Slav til loaf of bread. Forgive us ure geldes. Geldes, ja. Swa we forgiveth. Alken tare te with us agilteth. And ne led to us on kostnunne, ak alis un fram ifele. Hatt så en parster av hui. Her sørst du, anglosaksist. Gammalt engst, her som engst kommer fra, at ha lujtjist norrønun. Ja, men norrønt kommer fra ornorrønt, og anglosaksist kommer fra det kommer alt fra gotiskon. Det var det som vi tok det etter sørst, det var det gotiska. Nå hittar det sin rettes ned anglosaksiska her bort. Ja. Lukas 3:16. For of necessity he must release one unto them at the feast. Til han nøytist at det sleppa tøymen øyne fenga leisen hatina, klampur og hetta verset stendur. Så løyper du da du teker det ikke en gang halt for fullt. Er det Guds ord, eller er det ikke Guds ord? Ja, Alexandria sier at det er ikke Guds ord. Men alle utan Alexandria, alle stedene. Her som Guds ord kom, her var det Guds ord. Jeg vet ikke Alexandria og alexandriska bøyblier, og halde fast ved at dette er Guds ord. Det som er vårstykken her. At jeg føler altså av galt og hadde lort i her. Til himmels kommer det ikke. Hadde ikke kommet fra himmelen. Anglosaksist er en tjejundra. Needs necessity. He skulde him forgiven eine tohira frølstege. Okay. He should give him one at the feast day. Sagt du, til her. Ringta toja, men til her. For sith he had need to deliver to him on by the feast day. Hatt engst fra 1394. Og så var det nye til King James. Moderna bibler manglar. Det er utlettet da. Men en bibel som setter klamper om det, og setter satans ord under, hvis i ord har i verlagen ikke hjemme her, det er en satans bibel. Til helvetes vi lorten om. Til helvetes, vi bibelen til Jakob Dahl. Til helvetes vi henne. Lukas 22:44. And when they had blindfolded him, they struck him on the face. And struck him on the face. Anglosaksist. And så leser vi det, så tenker det sørste vi. Thurison his nebb. Nebb til nev, til nøsene, til anlitet, til fremste anliten. Thurison til jeg halde det til akkurat som thrust. To thrust, til å støyta. Ja, struck. Ja, hikk. And struck his face, to strike. Det honker saman her. Wycliffe and smitten his face. Tyndale and smote his face. And they smote him on the face. And they struck him on the face. And struck him on the face.
Og mitt. Skrampo. Guds ord her. Hetta vil dodja fyrir. Hetta vil liva fyrir og dodja fyrir. Jeg veset om mina sal fyrir Guds ord, at hetta Guds ord. Og hetta så negv, at forbannet til helvetes. Jeg kallar dette satans perversjoner. Dette satans arbeid fra 1841 og fremetter. Lukas 22:8. And if I also ask you, ye will not answer me, nor let me go. Nor let me go. Anglosaksist. Ne, forletath. Ja, forletath. Letteth, sagt du? Me not let go. Nor let me go. Me not let go. Men det her. Tuttingen her. Wycliffe, neither me shouldn't live. Tyndale, neither let me go. Så du sagt at Tyndale, han har haft Wycliffe på Bibelen. Du sagt år kommer atter. Så brøyds det litt synder, men tuttningen her, og opprunalig at det her. Nor let me go, not let me go, not let me go. No, nor let me go. Yeah, nor let me go. Lukas 22:34. 34. And when they had blindfolded him, they struck him on the face. Lukas 22:34. 22:34. Og der bundet fri egin i hånden og spurte han og søtte, profetera, hvor var det som slå til? Ja. Nei, det var tøk og Janne. Det var her vi var. 22:38, skylda meg. Og om jeg spyrje, ta vilja ta sværa til meg ikkje, men han manglar, oi held du letta meg færa. Nor let me go. Til at han oppe etter her, halt herifra. Og standas i årene i grisko tekstus receptus handruten, jeg takkast lukka tryggva. Og standas i årene i anglosaksisko, i valdensisko bibelen, jeg takkast lukka tryggva. Vi vet, eller jeg vet hvor bibelen og hva det ikke bibelen. Hette ikke bibelen. Hette ein bibel, ein alexandrisk perversjon. Det biblian, men det ikke. Det ikke Guds biblia. Hette Guds biblia. Om det damer til løy, om du vil høre til løy, om du vil bruke den løy, til elsker den løy, til hette med whatever, det det lukka. Lukas 3:22. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. Lord, han kallar han Herre. Og det ikke bare tion eller et eller annet, det Herre. Og det stender at han som skal gjøre ved sin munne, Herren Jesus, og tryggva i sin hjerte og så gjøre, han skal være frelstur. Så det at han gjør Jesus som Herre av krossen, til lidgel til hans herre frelsu, til lidgel til det at Jesus sier vi han, og det skal du være vimmer i paradiset. Lukas 3:22. Hikk. Og han sier, Jesus, Herre. And he said unto Jesus, Lord. Og han sier vi Jesus, Herre, minst til mun ta du kjemur i rujtut. Anglosaksist, Lord. Ok, det driten. Men til et år som er Lord. Wycliffe, Lord, til alle oppe etter. At året manglar snakkastand. Men her manglar. Så til suttja til,
Og hikk, la meg lukka takka til rett. Matteus 25:21. Well done, thou good and faithful servant. Enter thou into the joy of thy Lord. Anglosaksiskt, Hlaford til Lord. Hvorst du hvordan det øyder av gammel uslenskon? Slauvarður. Det er gammalt ord som er herre. Ein lavardur. Og til her i Lord kommer fra. Lord kommer sagt L-O-R-D. Men her er et H framfor og et A-F i midten her. Hlaford. Og islenskun hlaufarður. Hlauvarður. Ja. Wycliffe, Lord, og ta må der var master. Master. Men Lord, nei, Jesus er herre. Var det nekka at han er mostar. Herre hos øyda det. Matteus 25:21. Vi ser bare vid det alt, hun er høyl alexandrisk. Husbøndi hans sier vi han. Husbøndi. Into the house, joy of thy Lord. Glede, herratuns, han hever herratuns her. Men ta brøyda der til the joy of thy master. Ja. Det tätigt, det är forskjelligt. Man kunde fortsätta här, men halvt nok, jag kort 4 minuter i point. Det visar det kunde jag att jag huxar det målsliga just nu. Anglosaxiskt world. Så du world O-R-L-D, men här är det O här. Vad ska det ta till? Jag tar vars du. O svært lokkara veröld, voruld. Og en gammal føreskur hottur av tog røstene. Det røstene voruld. Jeg har sett jo om noen kvæge, öll vöruldar. Så voruld og veröld, men hva det voruld. Ja. And lo, I am with you always, even to the end of the world. Matteus 8:20. World, Tyndale world, Geneva world. Bishop's world, King James world, even unto the end of the age. Sørst du? Men hvert lærer hatta? Det er vi i øynen age new, og så kommer et new age. Hatta opnar dittnar fyrir new age, tog hesa bøybnar satans new age perversioner og ta der. Alla det her, du kan støyta den i til høyta hula helvetes, og satan kan skøyna seg av i høyta hula helvete. New King James, NASB, NIV, TNIV, satans perversioner. Høyla lort. Gjør så vel. Det som vi suttja, det at de rødt og bøybli og tryggvande de som god veler at omsida sutt år. De gjeva hverjen året gett hva merker hetta. Hva hatta? Hatta året merker hatta. Ja, så må vi velge et år som merker just hatta. Og neste året hatta. 3 året hatta. Punkt atna punkt. Det ikke bare så, hva man er vei, hva sier tradisjon, hva hugsi er, hva forstand er det her, til humbug og piss, alt sammen som det er. Men hikker, ja, Markus 13:33, watch and pray. Anglosaksist, vakjað and gebiddað, verki og bie, i athåten, vakjað, det okkara i et ending. Verki og bie, vakjað and gebiddað.
At thoughten, at thought. Hatt thoughten leo, som svært lokkar ett. Watcheth and gebiddeth. Det hatt ikke rett å ha endingen på her. Det tre personer. Hon var ikke hva de snakker om. Jeg har bedre forstand på det enn hva hun er tog verre. Men det er mest altså watch and pray. Ja, det kan du si hva du vil. Det har vi altså. Wycliffe, wake ye and pray ye. Men så er det ye, det kommer herfra. At det thottene her, og også ye, og i eldre handritten var det skriva såløsene her. Thotten er til thi, akkurat som islandskon. Thith. Watch ye and pray ye. Tyndale, watch and pray. Geneva, watch and pray. Bishops, watch and pray. King James, watch and pray. Så kommer man til moderna bibeln. Be alert. Keep on the alert. Keep awake. Stay awake. Altså, pass på at det ikke sovna. Så du tar lesa bare sammanhengen hva tjekk fyrir seg. Men Jesus sier, vekje og bie. Bie skal være vi. Man gjever kvarjon lie gator, annars er man ikke verdre narskast Guds åre. Her i Trondheim er ikke verdre narskast Guds åre. Det var det Dahl og Victor heldur ikke. Angen av dem. Det er ikke finnes Guds åre av føreskon fyrir tid av nu har finnes føreskon King James. Alt Guds åre altså. Og så legger jeg det angen ut. Angen legger nekko ut da. Ja, hikk. Ok, hatt har vi tids. Funnarslega, vi leta nå færa. Gjør så vel.